Hier NSO Isenbrøy nu, Bardor Hansen finner Andras. Nå er Clement Andrasson. Og så er det synd at Ladna smekk! Ja, det var en nask rundt fra NSO i her. Jeg synes at det er øyelig kjøtt hjem om i veierstøv og på en inn. Så øyelig lekk. Så kom Lukas som en målager på slur Ankon her. NSO i tar Kajra av, tar alle på skålet inn i vår Kajmale. Og her kommer enda et Jan Elling skår smekk! Tidlig med det ballen! Det ligger avgjørst til NSO i løtene. Her får det kanskje mål. Kan Otto Fredrik Spek kjøper skottet. Og Kristian Johansson er ute og så retoren. Her er mål. Her er mål. Retoren fattler til Bar Jekvansson Hansen som legger NSO i A8. 8-0. Og det er pura, pura oppebåret etter seg seneste løtene. Det er ikke bra. Kau gjerne rønna et bytje opp her i høkra båret. Bjarstallu ved basten og sender et innleggen fire på en av veien. Her vil stota borste fra. Først i atle og så et nytt innlegg. Nå var det målet, og her Jaunar Kau i Lanko! Her Jaunar Kau i Lanko! Semir Hatsipolic er første råd her som basten og setter han i det til 8-8. Så spør han hva han gjør om han får så i hver spiller vi 3 minutter veien i stedet for 4. Så Michelin kjærer med denne så i veien. Paul Kleskar kommer standa alt sammen til basten og han smekker basten i nede fram vi som en rekva Hansen. Og så knapper jeg 2-1 til Kaui. Hva hendte her? Det var en Michelin av de fulleste i midten NSU-leikerne. Det er simpelt en NSU som sendte basten her inn mot Kaui og Malen. Og så Røyna tar Roda Borsen som flest. Og her kommer Udjana til Malen! Det er 2-2! Og jeg vil hva si at hver annen var det ikke Clement Olsen som var høgstøy? Ja, det var Clement Olsen. Her sier Lars Müller så at tøyen ferdig. Dysteren ved løtjen av. Han løtjen og ender altså ved 2-2 jernløtje i midten NSU og KU.